Det som er litt spesielt med den romanen jeg har skrevet nå, det er at midt i prosessen så døde faren min. Og dermed så ble det mye mer en roman om en far, om forholdet mellom en sønn og en far, enn jeg hadde tenkt til å begynne med. Men det ble en veldig interessant prosess for meg. For jeg begynte å tenke over det forholdet jeg hadde hatt til faren min, og hvor lite jeg egentlig kjente han. Selv om jeg da har vært sammen med han da når han døde i 65 år, og da jeg satt ved dødssengen, så tenkte jeg sånn, hvem i all verden er denne mannen? Og jo mer jeg tenkte på det, desto mer skjønte jeg at jeg overhodet ikke kjente han. Og da ble det til at jeg skrev inn denne problemstillingen i romanen.